Hver gang André dør tidlig, så tenker jeg det er Mathias som spiller. Han tar revenge fra i går, han! Jeg tar revenge, han! Mute. Hei. Jeg fant like til Wilhelm i kreftyret. Ja, jeg var storage hele tiden. Jeg var på vei til lyset, men så ble det fiksa, så gikk jeg opp mot shields. Ja. Akkurat på grunn av at jeg var i storage, og jeg fiksa det med en gang. Aller første tasken min, det var å swipe card. Rett etter det, ja, så gikk jeg ned for å fylle på fuel, ikke sant? Og med en gang, rett før jeg skal fylle på fuel, så ser jeg at lyset går. Jeg stikker til lyset, fikser det. Så fyller jeg på fuel. Mathias, hva gjorde du den runden? Jeg bare tenker deg i dag. Ja, men la han snakke bare. Jeg gikk til medbay, og så tok jeg den sample-tasken. Den som tar et minutter. Så gikk jeg ned til reactor, og så skal jeg starte på den der random time hvor jeg skal ta 1-10. Og så ble det kålet. Fordi det som er veldig rart er det at jeg gikk opp, og jeg var med André også, etter time. True. Jeg så to stykker gå ned. Og da var det ikke noe lik. Nei, det var ikke noe lik i kafeteriet da. Og så gjør jeg en task som tar 5 sekunder, så går jeg rett ned, og så der ligger Willem. Som vil si at det kan kanskje være André, siden André han var med der. André eller Mathias, ja. Jeg var medbay også. Jeg var der med Chris, men jeg så ikke Willem noe sted, liksom. Så. Ja. Men betyr det også at... Ja, men det betyr at... Fordi lyset gikk av, og da så jeg ingenting. Også, Chris kan også kanskje egentlig være imposteren. Oh. Ja, men det spørs hvor lå han i kafeteria, liksom? Høyre sida. Høyre sida av det der... Så opp der vi nesten gikk da, Chris? Og ja, basically. Og hva var det du gjorde? Hva var det du gjorde igjen, Chris? Jeg tok han gikk opp og gjorde en task opp til høyre. Åja, ok, så det er på venstre siden, ok? Og nei, det var på høyre siden. Han gikk opp til høyre. Download og... Sånn er på høyre. Jeg synes det er wires, tror jeg. Ja, true. Jeg tror vi kan skippe, ja, men... I don't know, man. Altså... Jeg så ikke Willem, Chris og ikke Willem, så... Enten en av oss ljuger, eller så er det Mathias som sneik seg gjennom. I don't know, man. I don't know, man. Oh my... Kanskje var dere faktisk voldet meg også, da. Oh my god, boys. No one was ejected. Mute. Oh no, now I have a big old cooldown, dude. Jeg synes det tok for lang tid. Men... Mathias døde. Oh no. Ok, Mathias døde. Hva var det du gjorde, André?
Jeg gjorde den tasken nede til venstre ved deg, bare den andre, ikke gas cannon. Så gikk jeg opp for å gå og gjøre den, så gjorde jeg også, prøvde å gjøre den opp på upper engine, og så tenkte jeg at jeg skulle gå til O2, for den ble callet. Og da så jeg Chris løpe til å ta den første, så gikk jeg ned mot deg fordi at jeg så du tok den andre. Jeg føler at jødemannen er faktisk egentlig litt søst denne runden. Ja, la Chris snakke. Se, fordi det jeg synes er veldig rart, er det at første gangen O2-en gikk, mm-hmm. så tok jeg O2-en som du sa, men da var også Mathias der. På den du gikk på, ja? Ja, true, du og Mathias. True. Det glemte du å si. Men hvor var det? Ja, men det var for, jeg snakket om den andre gangen, da. Andre O2. Den andre gangen? Mm. Ja, siden det skjedde to ganger. Mm. Ja, men da tror jeg ikke at jeg så noen. Ja, da, jeg har en følelse for at det er deg, altså. Vet du hva, siden du sier det, så har jeg en følelse for at det er deg. Ja, tror du hva du vil. Du har voldt meg to ganger den siste runden når du ikke har vært meg, så... Ja, men vet du hva, jeg tenker sånn at... Jeg har sett Abu veldig mye denne runden her, da, så I don't know, man. Hvis du voldte meg... Jeg har fuckings bare gjort task. Hvis dere vil vite akkurat det jeg har gjort detaljert, så kan dere faktisk vite det denne runden. Med en gang det startet, jeg gikk for å fylle opp i fjolen. Ja, jeg så det. Med en gang. Ja, ikke sant? Med en gang jeg ble ferdig der, så gikk jeg ned til der hvor den kanna er. For å fylle på mer, så gikk jeg ned til lower engine for å fylle på fjolen der. Mm. Der det var det jeg joinet der. Og han har en alibi for det. True. Med en gang... Nei... med en gang etter det, så gikk O2-en, så gikk, går jeg til det stedet, ikke sant? For å fikse okay. det. Ja, skjønner. Chris, hvem valgte du? Ja, jeg har valgt Abu. Nei, jeg har følt seg... Jeg må stole på Abu, ass, sånn helt ærlig, fordi... Ja, da er det... Jeg var så mye med Abu. Det er så sykt, ass, en range der... Mathias, ikke si noe før du kommer opp! La meg vise meg sickness, you know? La meg vise meg sickness, Ninja Skills! Jeg var suspicious egentlig etter den O2-tasken. For når du... Fordi jeg så Abu gjorde første, og så jeg, liksom Chris gjør det, jeg bare, ok. André bare fulgte etter. Det, ok, greit. Ja, ja! Abu, du ble hørt på når jeg sa det! Og så går jeg over til midtby-området. Så går jeg over til midtby-området. Og så ser jeg deg, jeg tenker, jeg må løpe til immersion. Så var det range på 9 mil, mann! Det det mest bullshit jeg har vært med på! Så dør jeg bare, ok. Jeg kunne drept deg litt før, men jeg ville bare vente og se om jeg så Abu komme opp også. Det var det jeg var litt nervøs for, men han gjorde ikke det. Spesielt etter den tasken i O2, da skjønte jeg at jeg pushet jeg der med en gang. Jeg var ikke helt sikker. Og så ble jeg faen meg aidsa på den største faen meg i boksen ever, ass. Fy faen. You know, I got some clean imposter rounds. William kommer sikkert til å kalle en meeting her, maybe? Det jeg ikke. Jeg synes jeg så ung, så... Let me check the vibe. Ok. Jeg tror vi vet hvem det er, gutta. Hvem er det? Hvem? Jeg tror det er Chris.
Liksom gutta, vi var så å si sammen hele tiden. Ja, jeg synes Mathias er jævlig søssende på måten han gikk på. Ja, men vi så aldri Chris eller Ab. Deliberately, jeg flytta meg ikke fra, jeg kunne alltid se André i den runden der, sånn mer eller mindre, sånn. Så jeg vet at ikke, jeg og William er 100% clear, det er jeg nesten 100% sikker på. Og Mathias gikk jævla søss, mann. Jeg bare syns, det var liksom, han baita sånn som han skulle baite meg til å prøve å bare rushe den andre, og så bare drepe meg på veien litt. Det er derfor jeg holdt øye med dere i navigation, for jeg trodde liksom at Mathias skulle gå inn og drepe deg eller noe sånt, så jeg bare holdt litt back. Jeg så Mathias bare en gang, og det var når jeg skulle inn til elektrikon. Det var jeg som skrudde av lyset. Skrudde av eller på? Nice, Mathias av. GG. På. Dere kan gjerne våte. Ja, fordi Wilhelm, når lyset gikk av, så prøvde jeg å liksom holde deg i visionen mitt, fordi det er så lite. Og etter det så, ja, men la meg snakke ferdig. La meg snakke ferdig, ja. Men vi må spille det her safe. Fordi når jeg og Wilhelm gikk da sammen, så hadde du tid til å gå vekk fra oss. Men det at du møtte på Chris da, jeg tror ikke du møtte Abu på veien da, og da ville Chris sett Abu, så jeg tror det er Chris, ass, men... Jeg så aldri Abu gjennom runden. Nei, og vi så... Vi, hva var du, Chris? Kan du forklare meg hva du gjorde i den runden der? Jeg bare tullet. Jeg skjønte det da, men liksom... Var det Ram and Con? Kan jeg joine? Sorry, jeg spiller bare med venner i dag, men... Hvis du kommer inn en annen stream som jeg spiller eventuelt alene, så kan du sikkert joine. Men ikke akkurat i dag. Jeg vil bare spille med venner i dag. Ja, Mathias fiksa lyset, tror jeg. Fordi lyset var liksom... Jeg var på vei ned til Electrical, så ble lyset av. Så gikk jeg inn dit, og så er Mathias gikk ut. Skal vi skippe eller ikke? Fordi jeg... For jeg vil bare si det at jeg føler det at hvis lyset ble fiksa, så hadde Mathias sett Abu. Eller Chris hadde sett Abu. Og det er derfor jeg tror det må være Chris. For vi så ikke Abu i det hele tatt. Og Chris. Men... I don't know. Mute. Men jeg er vennen din. I don't think so. Det første du gjør er å komme inn i streamen min og si, spør om du kan joine. Jeg vet ikke hvem du er. Hvordan kan du være vennen min? I don't think so, mate. Jeg vil bare ha bilen i siden min, for jeg vet at jeg har bilen med seg. Oh, I have to go all the way over to navigation. Jeg føler ikke det kan ikke være Mathias, men... Hvis det er Chris, liksom, så... I don't know, men... Det må være Chris, det er no way. Jeg har brukt opp button min, så... Det må være Chris, liksom. Jeg håper Wille... Ja, han står her og dreper meg. Ja, GG Chris. Det er så obvious at det er Chris. De må bare komme hit og løpe hit før fuckings O2 går da. Åh, han fikser! Åh, Chris er jævla smart! No! Chris er så smart! Gå og ta button! Button! Ja, William. Smart. Yes! André, er du? Det er han, da er det Chris. Jeg tror det er Chris. Jeg så på camps etter at jeg fiksa Reactor. Yes. Jeg hadde den der, hva heter det? Simon Says eller noe? Den der hvor du trykker på den lyden den lager og sånn. Ok. Og jeg var ferdig der. Så jeg alle gutta stakk. Og så gikk jeg inn i surveillance, eller i security, eller hva faen det heter. Og så jeg på kameraene, og der så jeg André og Chris. Eller jeg så at André løp, og så jeg Chris sto helt stille. Når Chris sto helt stille, så begynner oksygenmangelen. Jeg ser André og Chris løpe av skjermen, og så ser jeg kun den neste personen jeg ser er Chris. Jeg så aldri noe mer, liksom. Så jeg er major sus. Get him out. Jeg sjekker task, og så sjekker jeg mappen. Get him out. Come on, Wilhelm. Stay with your guts. Okay, get him out. Jeg søssa han hele forrunde. Come on. Get him out. Get him out. Navigation. Get him out. Og så gikk den over. Come on.
så på mappet hva det var som var, og det var nedre verden min, så det var dit jeg løp. Ja, ja, get him out, get him out. Mathias sto allerede og gjorde den ene. Ja, det var du, sa du at du var i navigation? Cirka det, ja. Jeg var... Hvordan kom du fra andre siden av mappet til navigation på så kort tid? Oh, fordi han, fordi det var jo den håndprinten først. Da var alle på, så å si på venstre side. Jeg gikk ned, hentet gasskanna, skrudde på lower engine. Så tok jeg koden, og så... Bro, det er så obvious at det er Chris, Mathias, sånn, jeg og William har vært sammen så å si hele tiden. Når jeg tror det er noe inntak. Jeg gikk rett over til weapons. Vote Chris, kom igjen. Kom igjen, vote Chris, please vote, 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 no, vote, no! Hvorfor skipper dere? No! William, gå med på da. Ja. De er så dumme. Han kaller reaktor, de har tatt. Men vi må være litt, ja, greit. De har tatt. Problemet er jo at hvis en av oss, det har ikke så mye å si, fordi hvis noen av oss dør nå, så er det over. Det er det, ass. Hva gjør de, mann? Helt ærlig. De har task. Vi er så close på task. Han kommer til å bare calle reactor nå. Call me. Call da! Du kan trykke på den goddamn button din! Trykk! Hvorfor trykker han ikke? Hvorfor trykker han ikke? Og Kams har sabotage. Og Koms har sabotage. Åh. Bro, dere burde bare stemt han. Vi får ikke gjort noe der uansett. Det er det som er problemet. Ja, men bro, han var så søss hele første runden. Åh, men kan jeg bare si, Chris? Du var genius, mann. Han drepte meg på O2, fiksa den og løp videre, sånn at ikke dere skulle gå og finne bodyen min der. Han literally 200 IQ av mitt kill der. For han drepte meg der før jeg fiksa den, og så fiksa han den, og så løp han vekk, og da så det ut som han var safe. Oh my god, Chris.